2019 har vært et helt spesielt år. Abortsaken har vært på agendaen som aldri før, og 13. juni i år stemte Stortinget igjennom den første lovendringen i abortlovens 40 år lange historie, nemlig et forbud mot selvbestemt tvillingabort. Siden 2016 har menneskeverd jobbet for denne lovendringen, og i år fikk vi en etterlengtet seier. Vi i Menneskeverd er din stemme opp mot politikere og i media for å sette våre saker på agendaen. Med din støtte kan vi nå enda flere. God jul fra alle oss i Menneskeverd.